Ja, Erik Botheim, nå har du vært Glimt-spiller i en og en halv ukes tid. Hvordan har det vært så langt? Det var veldig fint. Veldig fin gruppe å komme inn i og gode trenere og spillere som det er moro å spille fotball med. Hvordan har du blitt tatt imot av resten av laget? Veldig bra. Jeg veldig fornøyd med mottagelsen og gjort det veldig lett for meg å komme inn i gruppa. Så veldig fin gjeng. Så kjenner du jo noen spillere fra før, men har du fått deg noen nye venner? Ja, jeg føler jeg har blitt god venn med så å si alle egentlig, så jeg er veldig glad for mottagelsen. Så det er jo på Marbella nå, kamp i morgen mot Marbella. Hva vet du om det laget? Nei, vi så litt på video, så vi vet hva de kommer med liksom, så vi skal ha en god prestasjon i morgen og jobbe med det vi har trent på. Hva forventer du fra kampen i morgen? Nei, at City spiller litt bedre enn mot Brann, og at vi tar steg. Takk skal du ha, lykke til. Takk.